Ytterstoffet i børstet, loden, polyestertrikot gjør dressen svært lydsvak. Kraftig, vann- og vindtett membran med teipede sømmer. Leveres med komplett flisdress som er avtagbar og kan brukes separat. Bukse med høyt snitt i ryggen og 3-4 cm justering av livvidde på begge sider. To stikklommer i front. Stor lårelomme med klaff, glidelås og trykknapp. Stramming ved ankelen med skjult nylonreim og lydløs spenne. Jakka har radiolomme med glidelås, antenneutgang og antennehempe mot skulder. Innvendig lomme med glidelås for oppbevaring av telefon, nøkler etc. To store varmelommer i sidene med glidelås og flisfor. To store lommer i front med klaff og trykknapp for oppbevaring av utstyr. Utvendig kortlomme på overarm for oppbevaring av jegeravgiftskort, våpenkort, og inneholder også markeringsbånd til dager da man jakter sammen med andre. Nylonreim med lydløs spenne for stramming av jakka ved håndledd. Lufteåpning under armene med borrelås ytterst og glidelås innerst. Stort rom i rygg med glidelås for oppbevaring av for eksempel sittunderlag eller fjellduk. Jakka har stramming i livet på begge sider. Og på innsiden av glidelåsen i jakka er det fôr som forhindrer kuldegjennomgang. Jakka har toveis glidelås, som også gjør det mulig å åpne jakka fra undersiden. Nederst i front på jakka er det innstramningsmuligheter med strikk og trykknapp på hver side. Komplett flisdress med to lommer med glidelås i front. Muligheter for stramming av flisjakka i sidene med strikk og trykknapp. Buksa er laget som en langs og er tettsittende langs leggene for ikke å lage bulker i støvlene. Flisjakka festes innvendig i jakka med innvendig glidelås. Festes innvendig i håndledd via strikk og trykknapp, og det samme i rygg og nakke.